På låven sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøten vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de små råtte. Og de skåter, og de skåter. Jeg vil så gjerne ha litt julegåta. Men det står om nissen tett i ring, ring, ring. Du, vent nå litt før du får lov til å gå. Du har mulighet til å vinne masse mer godsaker. I advent så vil jeg poste 4 ulike temaer, og rett og slett ved å poste et bilde på Instagram til disse temaene, og hashtag Jonas Julekong, så har du gode muligheter til å vinne en flott overraskelsespakke med enda flere godsaker. Så det er bare å bli med, og god jul, og bon appetit! Ikke noen chips! Åja, vent litt. Sånn! Oi da! Og det blir på Jonas Julekong. Ja, kanskje. Ja, vent litt nå. Greit da, kom igjen da. Kom igjen da. Ja, det er garantert med. Så bra, da ses vi på Instagram. Ha det. Ha det.